over. Det er saus, bechamel. Det er hvit saus. Det er det, ja. Er det det man har på pizza også? Hvit pepper, litt... Jeg har prøvd det på pizza, det er ikke så bra på pizza. Nei. Det er best på... Den hvite sausen heter bare hvit saus, det? Det er best på Lars Magne. Ja. Som vi kaller lasagne. Å ja. Jeg og Knekten kaller det for lasagnac, vi. Begynte tidlig med den. Den French! Lasagnac fra meny, for jeg fikk så jævlig... Det var sånn ammoniak... Altså, du fikk så jævlig dårlig ånda. Det var så jævlig vond breather du fikk etterpå. Det er kjempeartig. Men, ja, ok. Da er dere klar? Ja. Hei og velkommen til fotball. Det er fett hvis Jamel lager Jamel nummer 5 sånn toalett. Og så kommer sånn der, det er blanding av Afrika og Stryn. Det er jævlig. Velkommen. Ex-Afrika med Stryn der, Jamel nummer 5. Velkommen Morten og velkommen Bernt. Thank you so much, sire. Dere, thank you, Mr. Sir. Mr. Dere har... Det er en som sa det en gang i Ola Carlsen, en som, kom, en som jeg hang med mye før. Altså, han var i England på fotballklubb, og så sa han, trodde han, han var første han sa når han kom på pub. A faster, please. Og så, thank you, Mr. Sir. Lars Eivind, han var i, can I please have some marquita, please? And one half a pint. Stefan Ludvigsen hadde bommet på hotellbooking i London. Ja. Det var noen IT-konferanse der. Og så var det feil hotell, og så sa han, yes, but we have a chain, like a hotel, yeah, yeah, yes. So we have another, we have one room, it's outside London. Og da spurte Stefan, hva han sa for noe, Stefan Ludvigsen, right. Is it far out? Holder for meg! Det holder for meg! Okay, det is it far out, dude? Is it awesome? You're gonna have a king party! Is it far out, dude? Stefan Ludvigsen. Nei, det var det enige om. Du er fremme i skoene uansett. Og dem som står bak counteren skjønner hva han mener. Ja, ja. Men likevel, hvis du står rundt han da, som kompis, og får med dette her, det er jo tidens. Det er herlig. Ja, det er is it far out? Foster, Mr. Sir? Det har vi vært enige om før vi begynte å spille inn program i dag, og at vi måtte være effektive. Ja. Dere har vært ute og fjottet det til. Ja, men, for jeg sa en ting. Nå kunne jeg hive den her på til Bernt. Ikke gjør det. Det gjorde jeg ikke. Fordi da tenker folk, herregud, så varm i trøya han er så tidlig. Ja. Kanskje i program 3, så jeg kanskje er med. Ja. Nå er det program 3, og jeg er så varm i trøya. Og du vil ikke tro det. Altså, fy faen, jeg er så varm. Jeg har løkringer ned til Fama Hofsfest her. Det er helt konge, altså. Ja, det er så godt å høre. Ja. Og jeg kan... Altså, folk har jo spurt litt om LG. Og det er så nice. LG. Lettisk gutta. Følg med i teamen av Sleipnes. Jeg vet at ikke du har vært med på Sleipnes gutta enda. Og så kanskje du synes det er fett å se på. Men LG, det er når vi er sammen. Åh, smeller. Ok, uansett, Bernt, det startet med at du tok imot Morten og hadde lettisk gutta her på VG-huset. Nå har Bernt og Morten dratt på isen og kjørt lettisk gutta på is. Det ble reker og majo. Forrige gang så fikk jeg en omvisning på av Bernt på VG-huset. Det var så sinnssykt bra stemning at jeg tenkte bare vi skulle gjøre noe annet som var lettvis. Og der er den! Har du lappen, eller? Nei! Parker der borte. Det er ikke lov å parkere her! Nei, men det er det som er moro! Au, au! Det er så hendeste! Ja, jeg vet ikke! I vet! Stå sånn her med deg nå. Første mann! Erik på hodet. Erik, la du på?
Vet du hva vi gjør, eller? Jeg og Bernt? Vi har på oss hockeyskjøter. Vi spiller fotball! To minutter! Oi, sin! Fy faen! Avslutte i magen er så jævlig lettig, så er det bare isen, altså. Dæven! For en dag på isen! For en dag på isen! Ja, ja. Nei, det er jo helt utrolig dårlig. Nei, altså, det kan kanskje se litt dumt ut at vi ler veldig mye, noe som vi ser det nå på skjerm her, liksom. Men når vi er der, så er det ikke noe sånn at vi kan styre det. Nei. Det er når vi møtes der og tar på oss skjøytene, så er det bare, du kommer inn i en helt annen modus. Ja, det er jo det. Men ja. Jeg ser Morten, jeg svinger inn der, og jeg bare ser Morten står og vinker, og han står der i full outfit, da er jeg klar. Jeg må bare ned med vinduet, og parkere den for banen av bilen, og jeg kan ikke vente på å komme på isen her, og jeg vet hva som magi som skjer når vi er sammen. Nei, du trenger ikke gjøre noe. Egentlig kan vi bare sitte på benken sammen hele dagen og bare... Det er ikke bare det som vi har... Du har et prosjekt. Ja, ja, ja. Sammen med Ole Runar Gillibo. Jeg kom på det nå, eller jeg glemte det litt. Ja, la oss se først hans Melodi Grand Prix Junior opptreden fra 2006. Ja, jeg kjører rekkefølge da. Fotball er supert! Vi tar jo oss hår etter mål. Altså, det her er jo like, rolig fra siden. Ja, tutbert, bilen går. Vi har jo modifisert teksten litt, laget den til vår egen, og så skreddersydde en egen lyrics for fotball. Ja. Bytta ut fotball, putta en fotball. Og så er egentlig det som har skjedd med litt sånn... Og hvem synger låta? Ole Runar Gillibo, Melodi Grand Prix Junior 2006. Meg, featuring oss. Selvfølgelig. Ja. Vi er med. Altså, vi er jo laget, men det er jo han som står for greia. Og så har vi med litt krydder. Ja, fra J-Lo. Fra J-Lo. Du sier noe om det. Nei, og jeg har med en viss kar, som også er med og har bidratt litt til å håre opp dette som et litt sånn nytt preg, litt nytt lydbilde. Serve us det du fortjener. Du fortjener en som meg, en som er her enn du er. Da er det kvammen. Dan Kvammen, han serverer reker og mayo fra start til slutt der, og det er enkel servering, alle rettigheter, okay. To runder med pepperkverna. Det er så røddig opplegg. Vi har så mange planer, Martin, du vil bare tenke på det. De kjøper. Det har jo vært en ny uke med Bernt i media. Ja. Men når kommer låta? Låta kommer om en uke. Okay, det I påskeuka. Fy faen, er det bare å setebelte. Ny uke med Bernt i media. Ja. Det vi skal nå, vi skal videre på Kompani Lauritsen. Kompani Rekrutt 51 Watch. Kompani Rekrutt 51 anmoder om tillatelse til å gjennomføre Kompani Lauritsens opptaksprøve i tårnhopp. Yes! Hopp! Hopp, Morten! Bare hopp! Bra utført! Det gjør jeg ikke, men jeg kunne teksten. Du vet, det er 14 meter. De sier jo det i serien. Det er den verste høgden for høgdeskrekk. Jeg skjønner ikke hvordan de kan... Nei, jeg skjønner ikke det heller, men den følelsen... Og så skal du ned. Du skal ned sånn. Altså, du har ingenting sikring. Ja, 14 meter er høyt. Jo, du har sikring, selvfølgelig. Masse sikring. Jo da, det var helt tosset å si. Ja. Du skal ned med beina mellom der og stirre døden i hvite øyne. Ja, 14 meter, du står på 10 meteren i svømmehallen, da, så er det, det føles... Det er kjempeakkert. Uansett. Og så er du fritt fall i 5-6 meter der. Okay, fikk du magesug? Fy faen der! Ja. Før han tar tak i det. Du er jo helt sikker på at du skal gå rett ned i asfalten. Det er helt... Åh, det er verre enn det ser ut til. Du har, i slutten av forrige episode, så var det uansett hinderløpet du var en del av. Ja. Der du drar ned Vegard Harm fra hinderløpet. Vi kan ta og se på klippet. Det var lenge siden jeg ble så redd på vegne av andre enn jeg var på Vegard. Vi dro taket, så skjønte jeg ingenting. Den store, svære bjøden. Bare en hel salto ned landet på ryggen.
fy faen. Altså, du drar han ned, og så spør du hva i helvete var det som skjedde der? Ja, men jeg forventer at han er jo sterk, men han er så sterk. Ja. Men han er så inn i helsike sterk. Ja, jeg merket det. Det bor noe mer i han. Trollsk, han. Ja, det er helt. Han har sånne superkrefter. Ja. Ta han bare drar. Men du, her drar jo du han ned. Men det er mer i, ja, det er i som griper, så er jo 100 kilo nesten selv da. Ja. Så klart, det var jo litt mer enn han trodde. Da blir det en sånn fin, og så blir jo når de sier sånn sitt, hva i helvete som skjedde, så er jo litt, jeg var jo litt redd, litt frykt for at de hadde rett og slett tatt liv av. Ja, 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 og Harm er jo i sjokk han også. Ja, det er jo det. Han er i sjokk, det er en grunn til at han spetter opp, det er at han bare, det er sjokk. Ja. Ja. Konkurranse, kjør. Jeg husker Annette, når vi hadde små barn, og på natta, sov på natta, og så hvem som skulle opp og så ordne med dette her midt på natta da. Og da var det Annette som skremte meg opp, som var sånn, og så plutselig bare sto jeg midt ut på gulvet, ikke sant? Ja. Og da var jeg allerede ute av senga. Det er triks. Så det er samme som skjer med Harm her. Gjorde du det? Var du så? Vetter opp, og så bare, den samme følelsen, på sånn, så bare, og så bare, faen, vi må ut, Morten, og jeg var her, da, så bare, ungene griner. Hva har jeg gjort da? Jeg har gått rett i senga, og så skubba ut. Nei, da drar ut og ordner seg ungene selv. Ja, men det gjorde jeg. Er du sikker? Du, drar ut og ordner, jeg er faen ikke sikker på om det er min en gang. Ja, men jeg gjorde det en gang. Ja. Men da fikk jeg så mye problemer med politi og barnevernsinstanser og sånn. Så det gadde jeg ikke gjøre en gang. Det gjorde jeg en gang. Du får to gode advarsler for Jeg gjorde sånn her en gang også. Traff du alle tre? Første kid, andre kid, kjæring. Det er jeg som bestemmer hjemme. Ja. Hvis du hører på meg, så får jeg det rundslag i trynet. Og tror du ikke de unger og kvinner lå paddeflata? Var det kun rå i slag her nå? Ja, og så sa jeg også at etterpå, for at alle som har sånn som meg, som digger å banke damer og unger, de kommer etterpå. Beklager, jeg mente ikke, jeg skal aldri gjøre det igjen sånn. Men innerst inne, jeg skal gjøre det igjen, ja. Det er masse, for jeg digger å slå rundt meg på familien. Ok, vi har nok en gang fått inn masse spørsmål. Vi skal videre til Sitt og Enkelt og Greit. Ja, det er Sitt og Enkelt og Greit. Okay. Sitt og Enkelt og Greit. Vi har fått et spørsmål fra Christian. Hva er dere... Pippi Longestrømpe. Henelsson. Tommy Annika. Verdens sterkeste kjeia. Nei, verdens sterkeste... Nei, verdens sterkeste Pippi. Ja, ja. Og med sin farsa. Kungen. Pip, kungen. Fy faen, jeg låker skulder her, altså. De kan ikke ta her heller. De sier jo bruker... Ja, jeg vet det. Spørsmål for Christian. Bruker en ord i Pippi? Ja, Christian lurer på, hva er dere utrolig dårlige i, som alle tror at dere er flinke i? Ja. Åh, det er et jækla godt spørsmål. Folk vil nok tro at de er gode i det meste. Og det er vel en smule riktig. Jeg liker å si det at de er ganske gode i masse, men ikke så fryktelig gode. Hvordan de bruker jo... Bruker lang tid nå. Ja, men, ok, vi kan ta det på nytt. Nei, vi har det med. Ja, jeg kan litt om det meste. Men jeg er ikke så fantastisk god i noe. Det var ikke det som han spurte om. Nei, er det noe du er dårlig i? Quiz er god i. Oversnittet i quiz. Oversnittet i... Fotball var du god i det? Fotball var jeg veldig... Altså, det sier jo seg selv at jeg var god i det. Er jo, volleyball var jeg veldig god i. Ok, handball var jeg god i det. Tror folk at du er god i handball da? Ja. Jeg tror nok at folk tror jeg er god i handball, og det stemmer. Så da blir det vanskelig for meg å svare på det her, egentlig. Jeg tror at du har sett for meg at du var en tøffing. Da hjelper du meg litt. Ja, jeg er ikke så tøff. Nei. Da kan vi ta det sånn. Jeg er ganske feig av meg. Har masse fobier. Liker du å kjøre go-kart, for eksempel? Go-kart liker jeg, for det er helt trygt. Da sitter du med ræva der nede. Det er umulig å velte. Tror jeg. Der er vi ganske gode. Sett meg på Harald Hausmann. Jeg tror vi er 4 eller 5 på tabla der. Ja. Morten, har du noe? Jeg kjørte go-kart på Mallorca en gang. Fatteren hadde kjøpt nytt JVC-kamera til 18 000 kroner i gangen. Ah. Det var så styrt at det kostet. Du får mye bedre på mobil og alt sånt. Altså, ja. 18 000 kostet deg kamera. Konstant rundt halsen, sikkert. Hvor viser det? Onkel Thor Nils, han var i Japan. Kjøpte kamera i Japan.
kom på julaften med, det sånn som han hele et nyhetsteam med seg. Det var, han hadde sånn her med sånn her ut, og gikk og filmet oss rundt juletreet med den her rundt da, onkel Tornils da. Ok, egentlig, apropos filming. Onkel Jan Faderen, jo en svir som kunne kommet med, det var denne gangen onkel Tornils. Faderen leide på rehabiliteringsavdelingen, der han jobbet. Her, rehabilitering? Ja, rehabilitering, han jobbet på en sånn avdeling. Og da fikk han alltid, tok han alltid og lånte med seg det der kameraet, og da satt han opp kameraet og filmet oss i 2-3 timer mens vi satt og spiste mat på julaften. Ja, det var så kjedelig. Ja, så vi har det hjemme, en helt sånn rekke nede i kjelleren, julemiddag 1991, julemiddag 92, 93, okay, Martin, 94, og det 2-3 timer bare til tror, jeg tror vi har en minutt for minutt nede over Benelux-landet i Buster, eller? Der. Nå må vi ta, hva er det du er dårlig på som folk tror du er god i? Impioteater. Improtater. Ja, det tror jeg. Jeg er jo flink til å være og prate om, hvis de gir meg tema, hvis meg og Bernd kan sitte og prate. Men der oppe så er det jo, eller på andre teater blant annet, du kommer jo inn der med Olli Værmskog og Kjøregård, og så skal du liksom inn der, og du tenker, du får greier fra publikum, selvfølgelig, det er bare å hive seg på, og ja, du tar på seg en parrykk og bare, ja, Kristoffer Columbus, fra 1400-tallet der, og med skip, 1492, ja. Da var det var i USA det. Altså, okay, men, levde jo lenger da, enn det. Ikke heng opp i året. Ikke heng opp i året. Men Kristoffer Columbus kom på det fortsatt historien. På drit i 1492. Og der kommer jeg så mye. Det var jo dritbra det da. Jeg skal friblande min i TF. Der skal være sånn, ja, bygge opp. Du skal bygge opp andre. Spille opp ballen. Sånn at de kan smashe videre. Opp. Ja, fast, ja, fast. Det er et lagspill. Det er et lagspill. Mens jeg er mer sånn, kjører min egen greie. Og bare, ja, hvor er serveringen? I forrige gårs så sendte dere en melding der jeg ba dere ta med det mest dyrbare dere hadde i studio. Ja. For jeg ville bare se hva som skjedde. Mm. Bernt, kan du fære og hente det mest dyrbare du har? Ja. Like, rolig for siden. Det er penger sikkert, sedler. En pose med penger. Ok, Bernt, hva har du i posen din? Ta noe ut, få posen. Hva var det? Det her fikk jeg på en pokerturnering i hvert fall noen år siden. Og vet du hvem som laget den her? Nei. Må han hvile i fred? Børre Olsen. Det her er da noe av det dyreste jeg har. Verdi. Det er taksert rundt 200K. Hæ? Ja. Ikke det ikke? Og så kommer du med det i en pose. Fra hva da, hvor da? Fra Morris pose. Ja. Men du må ikke nok med det, ja. Ta det på da. Den her, ja, jeg kan godt ta det på. Vi går med det her ganske ofte. Støggeste. Og så slutter. Men rike folk er jo dritharrige, ikke sant? Ja, det er akkurat det. De er jo stinrik. De liker bare dyre ting. Ja, men klart. Det er ikke for katten til å anlegge her. Og når alle vet at vi er katolikk, litt satanist, og så er det bare da å dandere seg til det her. Og jeg prøvde det her et par ganger nede på... Ja, både på Løkka og på 20-volveren. Lyktes best med det på Løkka. Lyktes best. Det er der jeg fikk mest respons i hvert fall. Selvfølgelig, for det der skjønner de med kødd. Nei, de skjønner ikke kødd. De ser verdien av god kunst. Og hvis de da sitter med denne her for eksempel og tar med en liten bajer og sånn, da får de servering sånn. Men du har hatt, det kostet 200 000. So far out? Nei, jeg tror bortimot. Bortimot. Wow. Så det er jo, jeg vet ikke hva jeg skal si. Nei, jeg blir lamslått selv. Og det er så tungt. Jeg vet hva, jeg har sittet og sett på det, og jeg blir jo blendet av hele det anlegget ditt som du har gående rundt halsen der. Og jeg blir jo blåst i bakken. Ja, jeg synes jo det er det dummeste jeg har sett i hele mitt 42 år gamle liv. Okay, men jeg vil bare si at du ser ut som en hjerneskade å kjøre over i et skattejakt. Det er bedre. Jeg blir kalt, kan jeg hente Johnny Depp? Jeg blir kalt Johnny Depp så mange ganger når jeg har hatt på meg dette her. Morten, få se på din ting. Nå er jeg spent. Hva tror du det er? Jeg ville tro det var en klokke etter. Han har en bra klokkesamling. Det er den. Ta på. Det er den her. Ja, for den har gitt det mest cash. Den der har vært mest verdifull for han. For han har dratt inn millioner på den jævla DJ Dan. Og da krever jeg DJ Dan her. Få på noe. Få fram P-anlegg. Nå skal vi ha litt DJ Dan. Men denne jakka her, det er den mest dyrebare jakka jeg har. Og jeg er jo helt sjukt at jeg ikke har forsikret den. For hvis den ryker,
Den flyr jo... Men hvordan, den går, fortell den går, historien om jakken da, Morten. Hvor du får tak i den? Hvorfor den jakken? Den ble... Jo, det var jo afterski, og dette Nerica Survival. En gammel klassiker fra 90-tallet. Den der jo helt rå. Den helt rå, og jeg har en... Jeg har helt uironisk, liksom. Ja, ja. Og den kjøpte på Fretex, og der hadde de to hengende. Men nå ser jeg at de går på eBay for sånn 7-8 tusen. Kødder du? Nei. Så den koster ikke bare, den koster jo penger. Hvor du fikk tak i den da? Fretex. Jeg sa jo et estimat på mitt jewelry her. Ja, jeg tror ikke på det. Jeg tror du lurer. Hvor mye har du dratt inn på denne jakka? Det må ha en sum. Ja, ellers kan ikke vite nok ting. 7000, det jo langt bak mitt. Hva skal jeg, hvis jeg tipper? Ja. Tre bananer, kanskje? Ja. Tre svære. Ja, ok, men da vinner du. Tre gedigne. Da vinner du med 2,8 mil da. Tre. Eller 2,750 mil. Ja. Tre trojkaer. Tre trojkar, ja. Og det her er... Ja, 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 Coco Jumbo, ja, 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 til hello! Be up, poop me down, I'm the wolf. My feet, my... I'm the wolf, I'm the wolf. Let the party begin, let me in, I'm the wolf, I'm the wolf. I'm the wolf, let me in, let the party begin, I'm the wolf, let me in, let me in. Mommy's home, you gotta open the door. Hjerneskalla! Hva skjer? Jeg blir dratt opp av ham! Pass på! Ok, vi skal videre til Bernts fasit. Bernts fasit! Det har gått til helvete med tippingen før. Bernts fasit, du traff på Leicester United. Du sa i tur Leicester blir vitt. At Leicester skulle vinne? Ja, du sa at mange tror at det er med flyten som ManU har, men at her, mine venner, sa du. Ja. Sånn. Ja, så du spodde rett i. Du, det var Bernts fasit. Det ble 1-3. Filmer vi nå? Ja, vi filmer nå. Ja, faen. Kameran er på. Det ble 3-1. Okay. Ta 3-1. Nei, vi tar ikke på nytt. Bernts fasit, du hadde rett sist. Ja, så det er jo en grunn til at de sitter her. Det er en grunn til at de følger. Neste kamp, den er på lørdag. Ja. Hva slags kamp er det? Landskamp! Landskamp! Kom ja. Norge, Tyrkia! Du er fotballekspert på kanalen, jo. Jo, men disse... Hvordan går Norge-Tyrkia? Norge-Tyrkia fra Lera Salera i Marbella. Det blir jo en form, en heimbane også. Akklimatisert seg, koset seg godt der. Spilt kamp mot Gibraltar først. Og så kommer Tyrkland på besøk der. Jeg tror det er ganske likt med spilletid på samtlige aktører ut på der. Jeg vil tro, hvis vi får styr på forsvaret der, vi sliter litt der med det der vi hvordan sliter. Går kampen? Et vanvittig offensivt arsenal. Et vanvittig offensivt arsenal. Og Tyrkene klarer ikke å stå imot det. Vi kan kanskje få noen kontringer imot. Tyrkene er ballsikre. Tyrkene kommer til å være tålmodige. Men jeg tror at vi stikker av med en knapp seier. Jeg tror vi kan ta los på det jeg sier her. Ta gjerne, heng dere på. Kast dere på dressin. Kast dere på første kupé. Første klasse, hva enn dere vil. Det blir heimeseier i Marbella. Vær så god, og takk for meg. Vi ses neste uke. Det som vi skal til nå, når vi nærmer oss slutten. Jeg blir uøvert, tipper jeg. Uøvert, fint. Vi nærmer oss slutten på det røret, men vi skal til faktisk ordentlig fotball. Det er del 3 av konkurransen mellom dere to. Ståle Solbakken er med. Vi skal finne ut hvem av dere som har best fotballforståelse. Bernt har kanskje hatt det, men han har mistet det. Det første du mister på fotballbanen, det er selvinsikten. Det er sant, men forståelsen vil alltid være der. Uansett, heng med etter reklamen, så skal vi få se Ståle Solbakken avgjøre hvem som er best i fotball av Morten og Bernt i fotballforståelse.